Velkommen til Stabæks rykende ferske podcast, direkte her fra Nadderud og med i studio Birger Solberg Meling og kaptein Morten Skjønsberg. Men først til deg, Birger, du skal spille mot Viking på søndag. Ja, det blir en spesiell kamp. Første gang jeg spiller mot Viking noensinne, så det blir gøy. Jeg gleder meg. Er du som kaptein litt bekymret for at denne unge gutten fra Stavanger skal gå inn i den kampen med for mye tenning, Morten Skjønsberg? Helt klart. Det er altså bare å sette penger på gult kort, det. Det kommer til å komme tidlig i den kampen, tenker jeg. Hvis han gjør mål, så er det jo helt garantert at han kommer til å ta seg den drakta, og der har vi et gult kort. Så der har vi et tips til alle tipperne der ute. Man ser ikke lytterne det da, men han akkurat nå så står Birger Solberg Meling her i bar overkropp. Akkurat demonstrert hvordan han skal ta av drakten hvis han skal over på søndag. Ja, jeg må jo finne ut hvordan håret ser bra ut mens jeg tar av drakten. Ja, det er jo essensielt. Har han noe å kjemse over, Morten? Nei, vi flytter på gymmen. Han har sånne egne mage-ryggøvelser som han tar hver morgen. Det er sånn trimprogram han har fått av farmora si på Vestlandet. Og det ser ut til å fungere helt ordentlig, altså. Det som er med Birger Solberg Meling, vår gjest i studio i dag, er at han, rett etter videregående, etter å ha gått ut av San Sittun videregående skole i Stavanger, så dro du rett og slett til Middlesbrough, du, i nordøst-England. Hvorfor gjorde du det? Nei, de hadde lyst å signere meg, så da... Det var ikke så vanskelig å si ja takk til det, rett og slett. Nei. Når du får tilbudet, så er det bare å hoppe på. Det er en drøm for noen gutter å få et tilbud fra de røde og hvite der borte. Ja, det var stort. Jeg var veldig godt fornøyd når det skjedde, for å si det sånn. Så det åpnet litt nye dører for meg da, fotballmessig. Så ja, det var en barndomsdrøm, rett og slett. Jeg tenkte at vår venn Brynjar her skulle få lov til å... vise den gode engelsken han har lært der borte. Så vi har gitt han et engelsk dikt, for han ville gjerne lese et dikt for vår kjære landslagstrener. Veldig gjerne, dette var min idé. Helt korrekt, vår kjære landslagstrener Peg Mathias Høgmo. Her kommer, han har selv valgt ut dette diktet, som er av William Shakespeare. Vær så god på engelsk, lest av Birger Meling. Love, tell me where is fancy bread, or in the heart, or in the head, how begot, how nourished, reply, reply, it is injured in the eyes, with gazing fed, and fancy dies in the cradle where it lies. Let us all ring, fancies kneel, I'll begin it, ding dong bell, all. Ding dong bell. Fy faen, på en sexy aksang han har. Det er jo helt strålende. Ja, det er det. Hæ? Altså, husker du alle de Tinder-datene han fikk bort i USA? Er det ikke rart i det? Nei. Nei. Du har lest et dikt der borte, han. Ja. Dette... Du kommer tilbake til studio, Morten Skjønsberg. Vi trenger det ikke. En kaptein som går hvileløst rundt i studio her. Hva er grunnen til det? Det er radio, altså det blir ikke filmet, så da er det greit å gå rundt omkring. Et spørsmål nå til Birger Meling. Du kom til Stabæk i fjor sommer. Hvordan har de første månedene her på Østlandet vært? Nei, de første månedene har vært veldig bra, vil jeg påstå. Jeg la en plan når jeg kom, eller signerte i fjor sommer, og jeg føler at den har jeg følt ganske bra. Og den er inne på lag også? Ja. Skjønsberg? Ja, nei. Og Birger er jo en av disse idrettsutøverne som starter alle svar med nei. Det er litt morsomt da. Det er sånn Stavanger-fenomen, det. Nei, det er et norsk fenomen. Er det det, ja? Har du tenkt over det, Birger? Nei. Nei, det har jeg ikke tenkt noe særlig over. Så det gjør ikke noe. Men Birger er jo en veldig ålreit fyr da. Han er en ordentlig ivrig kar som har klart å byte seg inn på laget. Så selv om han har altså fått noe, han har fått noe sopp på armen, men det har han begynt å få behandling for da. Liten sånn, er det ikke sånn ring, soppring på armen, ja? Jo, det er fryktelig irriterende. Jeg har jo ikke peiling på hvor det kommer fra. Så jeg...
frykter jo at det noen på laget som har gått og spredt sopp da. Jeg har noen mistenkt der? Ja, alltid, men de tror jeg holder for meg selv frem til jeg har bedre bevis. Men du, hvordan det å spille under han her som kaptein? Morten Kjønsberg, Stabæk-legenden? Nei, det vel... Jeg starter med nei igjen. Det er som sagt... Nei, det er veldig gøy. Du har på en måte en litt sånn gamle far i huset, da, på en måte så passer på å holde oss unge gutta litt i... Litt på rekke da, sant? At vi ikke springer av gårde og tuller. Spesielt bak der så får jeg ofte beskjed at jeg må komme meg opp på linje med de andre. Det er standard at du får den. Birgit! Opp på linja! Er du så harde? Ja. Hard mot de harde, ja. Som er det gamle jungelordet. Og så må man være ekstremt språkmektig for å kunne gi klare beskjed ut på her. De snakker jo ikke engelsk alle engang. Nei, de gjør ikke det. Så nå driver jeg og leser russisk da. Så håper jeg at det i hvert fall hjelper det litt da. Davai. Hva det betyr? Jeg litt usikker. Det er sånn, kom igjen. Eller, kom igjen. Idi. Davai. Og det får han Georgi Grotia høre hele veien. Ja. Men du, litt om den Odd-kampen som var her forrige helg. For der gikk jo alt imot oss noen minutter der ute i andre omgang. Først dette røde kortet til Grotia, og så et selvmål av din stoppermakker Nikolai Næss. Altså, hvordan skal vi snu dette her om? Stang ut til stang inn. Spør du meg nå? Ja. Du, vi har kikket litt på det, og sett litt video og sånn, og som sagt så er spillet ganske bra, så, men vi trenger litt mer trøkk inn i boksen offensivt. Litt bedre, litt tøffere løp, litt flere som tar liksom det ordentlige løpet der for å gjøre rom til de som kommer bak. Og får vi satt sammen disse tingene, at godt spill fører til gode innlegg og harde løp i boksen, så øker jo sjansen for å gjøre mål. Nå er det på tide at vi tar 3 poeng. Sant? Er vi klar for denne kampen her nå? Hvordan har treningsuken vært? Nei, det har vært en god treningsuke. Ganske tøff treningsuke, vel noen påstår, vil jeg tro. Folk hjemme der lurer jo på hvordan er det blitt trent av generalen fra New Jersey, som han faktisk har blitt døpt nå. Bob Bradley, hvordan er det blitt trent av han? Du, det er veldig ordentlig, det, egentlig. Altså, jeg synes jo han er veldig god trener. Ekstremt engasjert, ekstremt tydelig på hva han vil. Og klarer å se ikke bare laget, men også hver enkelt spiller. Og er inne og justerer, da, blåser av hjernen og justerer. Og du får beskjed hvis du gjør noe han ikke er helt enig. Så hvis jeg sier play, play, play forward. Så han har noen sånne uttrykk som bare gjentar seg gang etter gang etter gang. Veldig tydelig på at ting må gå. Det var en veldig dårlig imitasjon, ja. Men... Ja, hva hører dere da? Any better? Come on! Play! Play! Mer sånn, er det ikke det? Jo, det er jeg litt mer enig i. Gotta make the football better! Den føler jeg ofte kommer frem da. Ja. Jeg vet ikke hvordan den imitasjonen var da, Morten. Den var mye bedre enn din Rogalands kompis. Ja, de er på feltet hver dag, så jeg er vel litt unnskyldt. Det er han ikke. Nei. Dette er sånt han bør kunne som medieansvarlig i Stabæk. Men Morten, du som har spilt tippeliga fotball i en mannsalder, for det kan man nesten si nå. Du har jo vært med her siden... Siden jeg begynte å følge tippeligaen, i hvert fall tidlig på 80-tallet. Tidlig på 80-tallet, ja. Det begynner å bli noen år, ja. Ja, det gjør det. Ja. Så du har noen erfaringer, og du har også noen erfaringer med søndagens motstander. Hva type kamp tror du vi får på søndag? Ja, vi får en fotballkamp, da, går jeg ut fra. Og der Viking kommer i hvite bortedakter, og vi i våre blå stripete. Så blir det jo artig å møte Hosetten igjen da. Skal han komme på besøk? Skal vi se om vi kan tråkke han litt på tærne? Det gleder jeg meg til. Ja. Fyre de litt opp, ja. Fyre Magne litt da. Han blir jo innmari sint, tenker jeg nå. Han blir det. Han gjør det. Altså, det blir gøy. Jeg håper at vi klarer å bygge videre på det spillet vi til tider har. Og at vi klarer å score mål.
Ja, jeg vil påstå meg veldig klar nå for å ta 3 poeng og slå Viking på søndag. Ja, men det klart med seier mot Stavanger-laget Viking, så har, synes jeg at vi har fått en ordentlig start på sesongen. Så det bare å komme, og det blir sikkert en morsom kamp. Vi må ha et tips for kampen. Et lite råtips fra begge to. Morten først. Vi vinner 2-0. 4-0. Gutta boys, tusen takk for at dere var med i studio begge to. Morten, deg ser vi igjen her, om ikke så alt for lenge. Men går det fortsatt ikke an å se en sånn AI? Men jeg ser deg. Lytterne hører deg. Ja. Jeg ser jo deg i morgen. Ja. Takk for nå. Vi høres igjen. Ha det. Hei da.